Døren er låst. Enten må vi klatre opp i treet, eller så kryper vi under bilen. Fort, løven kommer! Bear til vaktstasjonen. Dette er kontrollsenteret. Vær så god, Bear. Gjæret har blitt forsert. En løve og en bavian har allerede blitt meldt savnet. Og det kan være flere savnede dyr der ute. Hvis man finner ekskrementer på denne størrelsen, er det elefanter i nærheten. Vi må beskytte disse dyrene. Og jeg kommer til å trenge din hjelp. Villmarken kan være uforutsigbar, så sørg for å ta gode valg. Der er bavianen vår. Men hvordan kommer vi oss dit? Vi kan prøve å svømme, eller klatre opp klippene, eller vi kan lage en flåte. Vi må skynde oss og ta en avgjørelse. Ok, svømme! Dyrene er avhengig av oss. Og ta med tilbake til reservatet. Få ham i trygghet. Men når alt kommer til alt, handler det om å ta gode valg for å overleve. Kveleslange! Enten må jeg prøve å slåss, eller så må jeg ta den med under vann og håpe at den slipper taket. Du må ta et valg! Prøver du å ta liv av meg? Jeg hater slanger.